All right, så velkommen til Triple Digits Arena. Vi har med oss Mitch the Princess. Ah, yeah. The one and only. And the one and only. Jeg kan ikke hitte deg. Det var dritt, men the one and only nørdakvinnen. Ok, yes. Ok, jeg kan ikke gjøre det. Jeg kan ikke drape deg. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Oh. Nei. Oh, nei. Ok, hva det for noe, Mitch? Hva det? Du, jeg aner ikke. Aner ikke. Ok, nei, men ok, yes. Skal vi se her nå, difficulty, skal vi ha på enkelt, normal, difficulty hard, recommended, skal vi ta hard eller? Ok, siste gang. Ok, det den på hard, og så er det noe her, rules and settings, night vision mode, currently off, skal vi se hvis vi klikker på den? Åh, vi tar den på da. Ja, ok, da tar den på, ok. Ja. Ok, tutorial, click to start. Ok. Er du klar? Ja, ja. Ok, you go, ditt mål det er å drepe 100 monster. Monstre i hver arena. Mm-hmm. Og når du har gjort det, så vil du klare å unlocke det her. Mm-hmm. Du klarer liksom å unlocke neste mann. Og hvis du dør, så må du restart arenaen. Du må gjøre det på nytt. Ah, shit. Ok, klikk til tutorial ting igjen. Ok. Oi. Oh, ja, ok. Ok, her er shop eller noe sånt da. Ok, ja, ok. Yes, nei, men det er jo kult. Det er kult. Ok. Skal vi skjønne, klikk her. Klikk for stats. Ok, Paladin, Prospector. Du, nei, jeg startet. What? Hva tok du? Jeg tok det sverde, diamond sverde. Oh. Er du der? Ja, jeg er, men jeg tok jo noe... Jeg tok noen bueting, da. Du tok noen bueting, du. Jeg tok Hunter. Oh. Men skal vi ta dem her, da? Vent da. Se. Hvorfor står det at jeg bare har drept så få? Åja, du bare spam... Jeg skjønner ikke. What? Oh. You beat arena? Ja, vi klarte det, da. Ser. Ok. Og nå er vi på pyramiden. Ah. Ok, det der var training, var det noe training? Ja, men vi gjorde Glade. Ok. Da tar jeg av Paladin. Det var dummies, vi må ta den her. Da er det du, ok. Men da, sjekk hva vi har Assassin, Pyram, Alchemist. Ja. Druid, Sentinel, Cleric, Berserker, Prospector, Paladin. Skal du ta Paladin, eller? Hva er det for noe? Nei, det du hadde? Ja, vi okay. tar den. Wow, I did. Ok, nå kommer jeg, ok. Tom! Nå er det mer enn one hit, da. Oi! Ok, men du må... Jeg vet ikke, men regenerater du liv? Om jeg gjør det? Ja. Nei, siden vi er på hard, så er det vanskeligere, men jeg gjør det. Du gjør det, ok. Ja, så du kan okay. bare løpe vekk fra dem. Ok. Wow, jeg spawner noe hyttepinne her. Ok, men vi må drepe 100 stykker. Ok, så det er 50 hver, da, cirka. Ok, jeg kan ikke løpe fort, da. Jeg kan egentlig løpe... Egentlig nesten ikke løpe over hovedet. Nei. Oi, det er for at vi ikke skulle kunne escape eller noen. Ja, skjønner jeg. Oh. What? Det er så mange. Ok, jeg tror det her er... Okay. Hæ? Vi har bare klart 50 nå. Holy 50? Shit. Ok, vi tar nesten 50 hver da. Det er jo sweet. Får jeg si det sånn. Men nå har du satt 100 på 100 nå. Oi, shit. Har du brukt den potten enda? Nei. Nei, ikke ærlig. 7, 8, 9... Woohoo! Ok, du klarte det. Nydelig. Creepers! Oi, shit, ok, da må vi må gå med på noe annet. Ok, hva er assassin egentlig? To sek. Ja, men her, og du, her står det damage og helt sånn. Gjør det? Armor og sånn, ok. Assassin, damage 8. Statsa, ja. Jeg tror vi må ha bue her. Så at vi kan skyte dem på lang avstand. Eller er det noen med knockback? Daskebine, er den her? Her har du speed på 105%. Ja. Berserk. Her kan du få 11-110 med hunter da. Druid. Jeg tror vi må ha denne her. Hva da? Den øksa er berserker. Ok, da kan vi ta den. Er du klar? Eller vent da, hva er den potion greia her? Den vet jeg ikke. Ja, du får det sånn kjemikale bomba sånn. Men jeg tror vi må ha berserker da, ja. Jeg tror ikke vi kan ha daskepinnen i omgangen her. Nei, la oss prøve. Ok, vi prøver. Okay. Sjekk hvor mye liv vi har da. Wow, shit, vi må slippe. Ok, takk gruppen. Berserker er dritbra. Det er one hit, Det er one hit. Ok, herlig. Ok, da vet du det. Nydelig. Oh. Men du, ja, men vi har ingen armor da. Vi har sånn 4% armor og sånn. Har vi det? Det betyr at vi også er one hit. Ja, nesten. Det er alt for mange. Vi har dritmasse liv da. Shit. Å, herregud. Jeg blir kjempe alle kantene og spawner overalt, liksom. Oh, damn. Damn, it's part of USA. Men regenerate, vet du? Jeg har regenerate her, så jeg trodde ikke jeg regenerate da. Åh, jeg begynte å bli litt sånn bekymret for at jeg ikke regenerate da.
Wow, den kommer bak oss, den kommer bak oss. Men det her var klesen altså, det var klesen. Den her vi må ta liksom. Ja, men jeg tror creepers har mindre liv enn zombier. Det kan man si, det kan man si. Jeg vet ikke, jeg har ingen anelse. Men det her gikk jo kjemperaskt da. Ja, det gjorde det, det gjorde det. Vi er nesten oppe på over halvparten. Damn. Wow. Wow, den spawner jo bak meg, vet du. Ja, jeg vet. Å, herregud. Jeg er dritredd for å dø, egentlig. Wow. Har vi ikke noe? Wow, shit! Ja da, herlig! Ok, hva er det her? Okay. Magma kub, Okay. Men magma kub, tror jeg tar så veldig mye. Jeg tror kanskje... Den splitter seg. Vi kan ikke bruke pyromancer, for det er vann. De, nei, lava, de tåler det. Jeg tror... Oi, her er det. Se på den passiven her. Der nede så står det life leech, altså den regenererer et hjerte... Men da, jeg tror kanskje Dread er den vi må ha nå, tror jeg faktisk. Eller Berserker. Jeg er litt usikker. Vil du prøve denne her, så går jeg bare vanlig berserker. Hvor mange armor har den berserker? Denne her har 12%. 12. Denne her har 36. Da ok, men skal vi prøve ja, den her? Klar, okay. Ferdig, gå. Jeg døde med en gang. Ja, jeg gjorde det, men du spawner den, okay. Er det bonit her da? Ja, det er bonit her da. Ok, herlig. Ok, herlig. Verker like mye. Oh, shit, de skal ha mye. Det blir vanskelig. De spawner kjempe mye, jo. Ok, vet du, jeg går oppe her også, så får de til å komme til meg. Ok, nå er det bare sånne små kids igjen. Ok. Ok, de er lette, de takk så mye okay, der. Ok, det går fint. Å, herregud, den skal ha to hjerter på meg allerede, liksom. Ja, du, jeg må regenerere fra i stad. Jeg restore ikke åpne. Wow, men jeg spanner rett og slett med. Men nå er vi snart nesten ferdig, og det er nesten kommet til 50 allerede. Så hver gang jeg hitter, så får jeg et hjerte. Det er genialt, da. Wow. Jeg må springe mot oss, Hjelp. Trenger du hjelp? Ja, se hvor mange som kommer etter deg, da. Å, herregud. Ja, men ja, sånne små, jeg. Ja, hadde en periode, men det spanner sånn kjempestore, liksom. Så lenge du bare slår helt sykt mye, så kommer du aldri til å dæve, liksom. Mm. Ja, for det er jo vondt litt, ja. Nei, de tar mer liv enn det du restorer. Ok. Men de små her, det får du ikke bak livet på. Det er jo kult. Det er jo stilig. Skal vi se om det er mange her, da. Wow, herlig. Perfekt. Wop. Okay. Nydelig. Ok, nå har vi spiders. Ok, spiders. Hvis vi tar alkemist her, hvis vi får noen live potions, heter det da? Nei, men da tror jeg heller den der druid-tingen her er bedre. Nei, jeg tror ikke druid er rett den her. Ja, men du restorer... Ja, men jeg tror ikke det. Jeg tror faktisk pyromaner er riktig klassen her, tror jeg faktisk. Ok. Skal vi prøve? Jeg vet ikke om det er sånn flamma og sånn, for da brenner vi. Vi må ha mest damage. Ja, det er den her, skal vi skjønne da. For vi kan få sånn... Denne her har 17 i damage. Den har det? Ja. 17... Oi, gain a random perk every 10 seconds. Ok, skal vi prøve den? Skal vi gjøre det? Ja, vi prøver, ok. Ei! Whoop. Lucky pickaxe. Wow. Ok, det er vondkrig, sånn. Det er vondhit. Herlig. Ok. Ok, se her da, det gikk jo fort. Ja. Det spawner litt sakte da. Ja, ok, det er... Her var det mange. Men det var ikke insta-kill. Ja, det har enda ikke hittet meg nå, der også. Det er om jeg ikke sier sånne ting, for da hitter de meg. Men det har litt skjedd, liksom. Ja. Vi ser nå. Ja, men du, nå har jeg lite liv. Har du lite liv? Eller altså, vent da. Hvor er den spawner rett foran meg? Jeg løper bak deg. Åh, du, det kan bli usynlig også. Uh-huh. Det kan bli usynlig, Mathias. Jeg tror de tar han med mest kills. Ja, jeg likte bedre den andre. Den her når du restorer en HP hver gang. Gjorde det, ja. Men jeg synes vi skal ha et mål om å gå gjennom alle klasene. Ok. Nei, du, han driver og hitter på meg. Stikk. Du, nå har jeg lite liv. Hjelpes meg! Du døver ikke nå. Det er nesten, altså. Ok, jeg må bare rushe til 100, ok? 88, nei, 81. Åh, shit, jeg begynner å flytte livet her også. Åh, fy søren. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Her kommer jeg bak deg. To liv. Ok, jeg clearer alle som er bak deg. Ok, men vi har noen 20 stykker igjen vi klarer til dem. Hvis du, Mathias, spring liksom helt ytterst, liksom her sånn, så slår de herifra. Prøv det. Ok. Ok,
det funket sykt bra. Fem til. Ja, to hjerter. To hjerter. Nei. Et og et halvt. Ja. Herlig. Ok, okay, nå er vi skelettens. Da må vi få liv, fordi de skyter. Ok, da tar vi men, da. Men la oss prøve, hva gjør den her? Nei, men alkemist kan vi ikke ta noe, for det her, nå tenker vi... Nei, men se da. Den her er Elixir of Life, restores 24 health. Ja, ja, men, nei, men jeg tror ikke vi må ha den her. Jeg tror vi kanskje vi skal ta hunteren her, bare for å challenge dem, liksom. Eller cleric, kanskje? Vi prøver den her da, cleric. Vi prøver hey, den. Hey, se på den her. Eller assassin, kanskje? Vi kan prøve den. Nei, men se på den. Den gir tilbake 30%. Det er damage på 35. Ok, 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 vi tar den. Og så har du dritmye speed. Vi tar den. Ok, vi, oi, åh. Oh. Åh, oh, tam, tam. Ok, jeg tror det her var veldig bra perk, fordi da, de klarer ikke å skyte deg engang. Nei, men ikke det. Hva mener du med da, liksom? Jeg vet ikke, det er omgjør å bare okay, velge riktig perk. Ok, de skal det 2,5 hjerte. Ja, men, den, er det den i midten her som gjør at vi får... Hva er det som gjør at vi får liv? Jeg skjønner ikke. Jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. Ok, vi står inne her, og så holder vi... Hold det området her, og så tar du alle i inngangen. Hei, kom hit. Ok. Så der står jeg her. Ja. Åh, det er mange. Det er sinnssykt mange. Oi, hvorfor får du så himla mange? Jeg vet ikke. Ja, nå kommer det en haug med folk. Ok, så opp og sånn her, så klarer de nesten ikke å ta deg. Vi... Du, vet du hva? Jeg har et og et halvt hjerte. Hei! Ah, herregud, det er bare meg igjen. Jeg tror jeg kan joine. Åh, nei. Jeg tror jeg kan joine, vent da, la meg bare ta berserken en til. Det er for mange. Du døde. Ja, men jeg kan joine igjen, kan ikke da? Jo, og så gå den her kjemikalfyren. Vet du hva, det her var jo evig vanskelig da. Åh. Opersitt, har du uendelig med den? Ja. Seriøst? Og har du... Da vil du gi bare poison da. Er det ikke instant damage? Har du health potions også? Ja, det er, men den gir bare damage. Wow, jeg er for fort nå. Hei, men det står jo at du ikke dreper noen. Nei, men jeg har bare poison liksom. Men har du healing til meg og sånn? Nei. Ah, shit. Jeg er bare til meg liksom. Nei, jeg kan ikke dreve deg, men jeg har bare poison liksom. Ok, jeg tror faktisk vi kan klare det. Ok, alle fokuserer på deg. Åh, så genialt! Hvis alle fokuserer på deg, så går jeg bare rundt der. Ja, det kan gå til. Åh, så genialt! For jeg står jo bare midten her også. Kameraet mitt stoppet å recorde. Bamsemoms. Ok, du... Ok, to til. Der, ok. Ok, så da går vi til The Forest. Dette er videre skeletten. Ok. Jeg mistet item frames mine, jeg vet ikke hvorfor jeg. Hva mener du, item... Ja, det gjorde jeg også. Ok, men her står det, prepare to fight 100 videreskrettene, så de har 14 liv. Da må vi ta noe som er mer enn 14. Den tar 15. Og den restorer da liv hver gang man attacker. Og husk at de har det der potion-greiene da. Ja. Så var det den der... Alchemist var ikke noe bra. Det var drit over. Mhm. Skal vi ta Berserker igjen? Da har jeg lyst til å... Eller Paladin, vi kan ta Paladin her nå. Hæ? Vi kan ta Paladin her da. Paladin. Skal vi ta den? Ja, men hva er den der healing tonikra? Nei, du får healing, du får mer liv. Ja, men... Åja, Against Undead, det er vel skeletons, er det ikke det? Ja, jeg tok den da. Ok. Er de to hit? Ja, svarte, de har to hit. Nei, med igjen. Nei, for meg er de to hit. Ja, meg da, du da. Nei, jeg tror ikke det var så lurt. Jo, du har mistet noe av livet. Gjør du ikke? Nei, jeg har ikke mistet det ene stedet. Jo, da har jeg mistet et. Men ellers ja, liksom. De har ikke hittet deg liksom. De har hittet meg jo. Åh, oh, shit. What? De har sikkert tatt noe av, men de har bare liksom et halvt liv. That's it. Ok, jeg står oppå her. Jeg gjør det også, jeg gjør det også. Og så ser jeg hva de gjør. Oi. Se her, ja. Se her. Skal vi se. Åh! Du tar meg igjen, da. Ja, nei. Jo, altså, du har 92. Åh, jeg som har 93. Åh, ok. Nei, jeg skal ha det, jeg. Jeg skal få det. Nå tar jeg quits, da. Woohoo! Nei! Da er det End Island, da er det Endermite. Endermite har 9 health.
Ja. Og alkemist. Prospekt. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg egentlig... Jeg har lyst til å prøve dere cleric, ja. Nå, vi tar cleric nå. Jeg har lyst til å prøve den. Hvor er den her? Jeg har lyst til å prøve den. Skal jeg prøve den? Ok. Jeg gjorde det. Taske! Ok, da er det innså. Det er bra, det er bra. Ja, men jeg føler ikke jeg hitter dem. Nei, ikke heller. Det ble alt for mye liv. Jeg dør. Nei, det var vanskelig. Jeg dør. Ok, prøv å hoppe. Ok, hvis du hopper så tar de deg ikke. Det var irriterende. Det er sånn dere flua. Nei, ikke da. Det er sånn dere flua jo. Nei, du, nå dør jeg snart. Ok, bare sjekker. Okay, fordi den her var bare dritt. Ok. Den her var bare dritt. Ok, oi, oh shit, jeg mistet min liv fort da. Jeg mistet liv sikkert fort. Selv, det her går ikke bra likevel, liksom. Nei, nei, det går ikke. Det går ikke. Det går ikke. Vi må ha paladin her også, må vi faktisk ha. Hva var det det var igjen? Det var veldig bra armor, og så bra sverd og plakka, liksom. Wow! Snakk om ja, det fort, da. Du har 50, da. Ja, men jeg klarer ikke. Jeg har bare liksom en bar igjen med liv. Jeg har ingen sjanse å klare det, liksom. Nei, ikke heller. Nå dør jeg snart. Og så er det så himla raske. Hvorfor det? Ja, men skikkelig raske. Nei, det er det da. Ja, det er det da. Det her var vanskelig. Jeg trodde det skulle være lett. Men vi må ha paladin. Jeg tror ikke vi må ha paladin. Hvor er den her? Nei, kanskje ikke. Paladin. Ah, den er paladin, greier. Ja, vi må ha den travels. Ok, så det var første måte 100, altså. Vi må ikke ha 100 hver. Nei. Nei, ok. Det er i hvert fall sånn jeg har forstått det. Ok, skal vi se nå, nå får jeg 9900. Ok, det var sånn, ja. Perfekt. Ok, herlig. Okay. Zombiepigmen. Zombiepigmen. Her må vi... Jeg vil så prøve Hunter her, da. Hunter, ok. Prøv den. YOLO. Hoi. Ok, det her... Åh! Hvis vi står oppe her... Du, ei, ei! Fell deg vekk! 93 health. Ikke ta meg der. Og det er med den insta, da. Bare liksom bare spamme dem. Ok, du tar de, også hvis du trenger hjelp. Jeg tar de bare de som går her. Ja, men du trenger ikke å bare liksom skyte bare en simpel, liksom fra minste kill, uansett. Ja, men hvis du tar alle, jeg bare gjør sånn at vi ikke mister så veldig mye damage. Bak deg. Wow. Nei, du, jeg får ikke drept han. What? Ok, men her går jo fint, da. Jeg går på andre siden. Ok. Nå kommer jo alle hit, da! Hjelpes meg! Da-da-da! Ja, så kommer du hit, da. Jeg trengte virkelig ikke hjelpen din, da. Du trengte egentlig. Du bare innrømmer ikke. Ok. Ok. Ha det dumt til deg. Jeg må føle at jeg masterer det der bueskyttinga mi ganske fint, altså. Ja, du vet hva, jeg bare skyter det. Jeg driter om jeg treffer eller ikke. Skjønner jeg. Jeg driter ikke i det, men... What? De tar jo ikke meg engang. Jo, kanskje jeg når det. Kanskje jeg tuller. Jeg når det. Du må aldri si sånn, for da kommer det faktisk og tar deg. Åja, skjønner jeg. Bare på å spamme. Jeg heter han hjelp, eller? Nei. Jeg ser det. Hjelp! Hva er det her for noe? Grenade. Ok, wow, YOLO. Et grenade? Oi. Jeg kan kaste grenaden så ofte jeg vil. Jeg flasher meg selv. Hjelp. Ja, jeg kaster også på meg selv. Nei, det er ikke, det er ikke. Nei, jeg går bare rundt og kaster grenades. Ja, vi klarte det. Oi. Vi klarte det. Spiders. Ok. Mob, witch, marshland. Ok. Der, da. Oi, jeg så en bra en som var for... her tror jeg den, var... Her! Sentinel? Ja, se hva det står. 21 against spiders. Ok, skal jeg prøve en? Jeg tror det. Men husk at det her er witches, da. Det er... Nei, var det ikke axa. Spiders? Nei. Prepare to fight 100 witches, 16 liv. Hæ? Jeg fikk prepare to fight 100 spiders. Ah, det er fordi du runda banen. Så da fikk du den greia, det fikk ikke jeg, tror jeg. Eller, hæ? Åh, jeg er med poison. Det der var skipt. Det var skipt, da. Men det her gikk jo fort, da. Ja, jeg tør ikke å si noe, for da driver de bare poison med meg, ja. Det handler jo om å ikke si det. Ja.
Skal jeg prøve å si det og se hva som skjer? Jeg har ikke fått sånn på... Ja, du vet hva, det skjedde før jeg rakk å si det. Det her er... Det er bare, sånn, bare tenke på det, og så får du det. Ja. Ok, så nå har jeg ikke poison-greiene, og det er veldig glad for... Nei, jeg fikk det slegge poison-greiene med en gang jeg sa det. Jeg lover deg, det er noe med det, altså. Ja, men det som er ditt her med sponsor langt unna. Ja. Det er et ramme til å spåne alt for langt unna, altså. Ja, men det er det som er meningen, da. Jeg vet av det. Fordi da kan de rekke å kaste den driten på deg. I know. Men får ikke vi noe, har ikke vi et eller annet noe sånn... vi har ikke noe vi kan liksom... Men vi har 50 igjen, og jeg vet ikke om jeg klarer å overleve og dreie på sammen. Ja. What? Why? Nei, poison. Ok, jeg tror jeg må kaste litt for masse på meg. 2, 1, der! Ja da! Da er det final Wither Boss. Wither Boss! Her har jeg faktisk... Her har jeg faktisk lyst til å prøve Hunter, og så prøve... Du kan prøve Paladin, så kan jeg prøve Hunter. Nei, denne her tar 35 i damage. Nei, men du tar Paladin, så tar jeg Hunter, ok? Er du klar? Ok, YOLO. Go. Hva Go. Var det her for noe? Sånn da. Spawn a wood. Du, vet hva? Jeg lurer på om det her bare er kødde. Det er ikke kødde! Det er kødde, eller nei. Holy shit, hvordan skal vi klare det her, bror? Men skadet er den litt på han? Ja, jeg tror det. Ok, sword mode. Ta han! Fight him! Seriøst, vi skal ikke ta 100 withers. Dette klarer vi ikke da. Nei, 1000 helt wither. Jeg tror jeg tok feil, ass. Du klarer det, bro. Du klarer det, bro. Klarer det. Ja! Wind fireworks! Hopp utenfor, yay! Nei, det burde jeg kanskje ikke ha gjort, jeg søren meg. Hvordan kommer jeg meg til deg? Ok, tusen hjertetakk for du så på... hva heter det igjen? Final Digitals, 3 Digitals, et eller annet, noe sånt, ikke da? Jo, nå er jeg faktisk rett siden av. Ok, så takk for legge igjen, Alek. Så får dere kommentere, og så får dere sjekke ut begge kanalene. Så snakkes vi med en ny video. Yes. Ha det bra. Ha det.